Hallo, alle sammen! Jeg heter Per Enholm og har gleden av å ønske dere alle hjertelig velkommen til denne store begivenheten. Ikke bare skal vi avduke statuen av Per Bredesen, men dette er også en slags start på fotballklubben Ørns 120-årsdag. Jeg vet noen synes det er litt rart at en gammel sliten falkgutt skal innlede denne store dagen. Det forstår jeg, men det finnes en ørnlink i meg også. 4. mai 1929, på Ørns 25-årsdag, fikk Ingvald Enholm et flott diplom fra Ørn. Det var en takk for fortjenstfullt virke i klubben. Så, nesten på dagen 10 år senere, ble Ingvald Enholm min bestefar. Så er det sagt. En spesiell hilsen og hjertelig velkommen selvfølgelig til Ruth Bredesen og hennes familie. Kunstneren Oddmund Raudberget og hans kjære Tone er her sammen med andre gjester fra fjern og nær. Hjertelig velkommen alle sammen. Ja, dette blir en dag for historiebøkene. Det er stort å stå her i dag og vite at snart skal Per Bredesen se på oss hver gang vi går en tur i Lyslunden. Ned til paviljongen, og der står Per. Komiteen har vært veldig opptatt av at statuen skal stå der folk ferdes. Jeg skal ikke si så mye om Per. Det kommer talere etter meg som gjør det. Jeg må bare la tankene gå tilbake til 1970. Sammen med Oddbjørn Doranger hadde jeg ansatt Per Bredesen som spillende trener i Falk. Vi trodde nesten ikke det var sant selv, men det var jo det. Litt skrekkslagne var vi nok i begynnelsen. Det er jo langt fra Lazio i Roma til Falk i Horten. Det viste seg vi hadde intet å frykte. Per kom og var bare en grei og spøkefull gutt. For å si det sånn, han falt rett inn i rollen som falkgutt. I Falk sier man gjerne om ørngutter man liker godt, at han er så grei at han kunne i grunnen godt vært falkgutt. Vi ble glad i Per, og vi beholdt et veldig godt forhold til han resten av hans liv. Et utspill fra ordfører Are i 2023 vedrørende en statue av Per Bredesen førte til at det ble nedsatt en komité med medlemmer fra Ørn og Falk. I Falk satt vi stor pris på at vi ble bedt om å delta i dette arbeidet. Samarbeidet mellom Ørn og Falk ble vellykket. Vi har vært en homogen gruppe og har dratt lasset sammen. Vi var aldri i tvil om at vi ville nå målet, men tidsrammen var noe uklar. Noen store bidragsytere har gjort ventetiden kortere og komiteen stadig lykkeligere. Vi fikk en slags god start, kan man si, da Lystbunnens venneforening, som var i ferd med å legge ned driften, overlot sin kassabeholdning, stor kroner 95 000, til vårt prosjekt. Vi følte at vi hadde fått en flying start. Senere, når vi syntes det buttet litt, ga Horten kommune oss drahjelp i å bevilge kroner 100 000 til det jeg vil kalle denne utsmykkingen av Lystbunnen. Mellom disse generøse bidragene sildret det stadig inn med beløp fra byens befolkning, og vi nærmet oss mål. Over målstreken suste vi en helt vanlig dag, da vi fikk spørsmålet fra Jack Lund. Hvor mye mangler dere da? Det er noe som heter å puste lettet ut. Ja, gjett om vi vet hva det er. Vår takk går imidlertid til alle store og små bidragsytere. Vi og dere har gjort det sammen. Ja, men det er imidlertid klart.
at uten kommunens interesse og velvilje kunne neppe prosjektet blitt aktuelt. Vi hadde ikke tomt, men vi hadde jo kommunen, og vi må takke for samarbeidet. Kommunen har stilt velvillig opp, samarbeidet og latt oss få tilgang til den flotte tomten rett bak dere. En fin tomt og en fin plassering, mener vi. Men det riktige er jo nå selvfølgelig at vi gir denne statuen i gave til Horten kommune. Vi har ikke plass selv, og da var det jo samarbeidet mellom kommune og komité en skikkelig vinner, ikke sant? Kjære ordfører, hvis du kommer frem hit, vil du på kommunens vegne bli overrakt et eiendomsbevis. De kan henge på veggen i rådhus, for eksempel. Det står skrevet at komiteen, som lyder navnet P. Bredesen på sokkel, overdrar eiendomsretten på statuen til Horten kommune. Vi er trygge på at gaven blir forvaltet med respekt, og at statuen alltid vil ha vakre omgivelser. Du får ikke anledning til å pakke ut gaven enda. Det skal vi gjøre sammen med deg og alle andre som er her noe senere. Før jeg så overlater ordet til vår kjære ordfører, vil jeg nevne at vi har flere talere. Ørns leder Morten Skogum selvfølgelig. Honorær president i Norges fotballforbund, Per Ravn Omdal, som vil gi ordet til slutt til Per Gunnar Bredesen, som vil starte nedtellingen til avdukingen. Da er det klart for Kristina, vær så god, men først så får du denne. Vær så god. Tusen takk for hjelpen. Tusen takk for den fantastisk gave. Jeg gleder meg til å se den om en liten stund. Kjære familien Bredesen og kjære alle sammen. På dagen for nøyaktig ett år siden ble Leo Skiri Øystgård den andre nordmannen til å bli seriemester i Italia. 66 år tidligere ble P. Bredesen den første, da Milan vant serien. I Italia satte Per dype spor, men i Norge fikk han ikke den anerkjennelsen han fortjente fra landslag og fotballforbund. Sett fra vårt lokale miljø var det totalt uforståelig at Per ikke fikk flere landskaper og mer oppmerksomhet. Det var jo faktisk sånn at han ofte, som mange av dere vet, ble omtalt som den glemte legenden. Sånn var det på den tiden, sånn er det heldigvis ikke nå lenger. Per skrøt aldri av fotballkarrieren sin, på tross av at han hadde en god grunn til å gjøre akkurat det. Han var utvilsomt en av de største vi har hatt. Selv om diskusjonen går høyt om en Haaland fra Bryne, en Solskjær fra Kristiansund, en Svensson fra Sandefjord eller en Lund fra Lillestrøm. Det er ulike tider og ulike epoker, forskjellige forutsetninger og helt ulik eksponering. Men spør du en godt voksen italiener den dag i dag, tror jeg alle ville sagt uten å nøle at Per Bredesen var den største i Norge. Per satte spor i hele fotballmiljøet i kommunen vår, og i hele lokalmiljøet vårt. Når Per Bredesen døde 3. oktober 2022, etter et langt og innholdsrikt liv, ble det starten på en aksjon for å få han på sokkel. I begrunnelsen fra folkeaksjonen Per Bredesen på sokkel skrev det blant annet følgende. Per Bredesen er en av gutta, jordnær og ekte. En mann som har en god forteller og en sosial fyr. En mann med stor respekt for andres meninger og synspunkter. Han var et ja-menneske. Horten kommune er glad for genuine engasjementet folkeaksjonen har skapt. Alt ifra privatpersoner, bedrifter og til og med på tvers av klubbene Ørn og Falk. Og denne folkeaksjonen får meg til å tenke på fotball av flere grunner. Fordi fotball er og blir alltid en lagidrett, selv med en ener på banen.
og folkeaksjonen har vist oss hva det mulig å få til når man faktisk spiller på lag. Og jeg helt sikker på at Odden Raudbergets kultur vil være med på å skape det samme fellesskapet. Og plasseringen kunne neppe ha vært bedre. For å bruke Bjørn Nilsen sine ord i lokalavisa, Per Bredesen skal stå i Lystlund, en presis langpassning fra fotballbanen, et innkast fra paviljongen, og på et sted hvor hundrevis av mennesker daglig passerer. Dette blir et fotavtrykk som forteller oss og minner oss om på historien fra våre her fra Horten. Og jeg er både stolt og glad over å få være her i dag for å ta imot denne statuen av vår egen Radio de Sole, Per Bredesen. Takk for oppmerksomheten, og nå gir jeg videre til Morten Skogum, styreleder i Ørn, og så vil jeg også si gratulere med dagen til oss alle. Kjære alle sammen, kjære Hortens folk, Ørnfolk, Falkfolk, kjære familien Bredesen. Per Bredesen er en viktig skikkelse i Hortens historie, Ørns historie, norsk og italiensk fotballhistorie. Historie er viktig fordi historie bygger identitet, stolthet og tilhørighet. Per Bredesen var en av landets første utenlandsproffer og ble vurdert som en av Norges aller beste fotballspillere gjennom tidene. Han spilte 212 kamper og skåret 50 mål i italiensk fotball. Han ble seriemester med Milan i 1957, kjent som den store Lazio-spiller Il Grande Laziale, Raggio di Sole, Solstrålen, og Il Varecchina, den blenda hvite, på grunn av den lyse luggen. Per Bredesen spilte til sammen 9 sesonger i Ørn, 123 kamper, 57 mål. Per Bredesen ble senere æresmedlem, fikk Gunnar Dahls æresmedalje, har en egen minnevegg i klubbhuset, en cup oppkalt etter seg, og han ble utnevnt til æresborger i Horten i sitt siste leveår. Han får nå endelig og helt fortjent også en egen statue i parken, like ved inngangen til Lystlund. Jeg er ekstra glad for at det er en felles komité med representanter fra Ørn og Falk, de to flotte fuglene i Lystlund, som sammen har fått i stand denne statuen på frivillig basis og eget initiativ. Det vitner om samhold, god historieforståelse, gjensidig respekt og et ønske om å gjøre noe for hverandre. Jeg kommer for min del til å forbinde statuen med 2 ting. At det er fullt mulig å nå langt, også fra Horten, og at vi bør unne hverandre framgang og suksess, også i vår egen levetid. På vegne av FK Ørn Horten er jeg dypt takknemlig for den jobben Folkeaksjonen for Per Bredesen-statuen har gjort, med Per Enholm i spissen, sammen med Rolf Mikkelsen og Harald Kjær fra Falk, Per Brandstad og Eddie Bjerkeskjev fra Ørn, og Per Gunnar Bredesen fra familien. Tusen takk, godt jobba, og tusen takk til Per Bredesen som har skapt historie for fotballen og byen vår. Da gir jeg ordet til Per Amn Omdal, som jeg husker som fotballpresident, og som nå er æresmedlem i Norges fotballforbund. Ja. Kjære Rutt og hele familien Bredesen, kjære gode venner av fotball og Per. På vegne av fotballforbundet og utallige fotballelskere er det en stor ære og glede for meg å bidra til denne fantastiske heder av Per Bredesen. Sammen med gode venner så stiftet Per under krigen gutteklubben TIFF. Tid, som er en forkortelse av tidenes ivrigste fotballforening. De stjal fotballer fra tyskerne og spilte på løkker, som det heter. Deretter så ble det Ørn og en fantastisk karriere i italiensk fotball. På mange måter ble Per en bra banebryter som senere har vist vei for generasjoner av talenter. Han debuterte på Ørns A-lag i 47
og etter vellykket landslagsdebut i 49 fikk han med seg 18 landskamper. Men helt frem til 1969 så forbød norske amatørbestemmelser deltagelse for profesjonelle spillere på landslaget. Dermed stoppet dessverre det som etter alle solemerker ville ha vært en helt eventyrlig landslagskarriere for Per Bredesen. En vinnende personlighet med frapperende teknikk, hurtighet og målteft la grunnlaget for en 9 år lang suksess i Lazio, Udinese, AC Milan, Bari og Messina. Mer enn 200 kamper og 50 skåringer i en konkurranse som vel å merke var absolutt verdensformat, så toppet ligamesterskapet med AC Milan en lysende karriere og ga legendestatus og popularitet som varte til det aller siste. Eksperter og menigmann på tvers av generasjoner er entydig på at Per Bredesen tilhører den absolutt ytterste elite av norske fotballspillere gjennom historien. Kjære venner, gratulerer hjerteligst med dagen og en fantastisk markering av Per Bredesen. Jeg har gleden av å introdusere Per Gunnar Bredesen. Ja, hei alle sammen. På vegne av familien så vil jeg si at vi er veldig stolte og takknemlige for dette minnesmerket. Vi håper at det også vil tjene som inspirasjon for ungdom, uansett idrett eller andre mål enn setter seg. Vi ønsker først å takke daværende ordfører Are Karlsen, som fikk ballen til å rulle. Han fristet med en mulig støtte fra kommunen, og fikk dermed ildsjeler i Falk og Ørn ut av startblokkene. Dette resulterte i dannelsen av Folkeaksjon for P. Bredesen på Sokkel. Den består av Per Enholm som styreleder, og med de øvrige medlemmene Harald Kjær, Rolf Mikkelsen, Eddie Bjerkeskau og Per Brandstad. Tusen takk til dem for en imponerende innsats for å få dette til, og til alle bidragsyterne, ikke minst i lys av også økonomiske nedgangstider. Dette er et godt eksempel på hva en kan oppnå av resultat når klubbene slår ressursene sine sammen. Så må vi berømme kunstneren Oddmund Raudberge for selve statuen. Hans tidligere arbeider med andre fotballstorheter, Torbjørn Svendsen i Sandefjord og Steinar Pettersen i Drammen blant annet, og øvrige utallige kunstverk, fortalte oss at dette var rett mann for jobben. Og vi stilte aldri spørsmål ved hans erfaring. Om et par måneder blir han 92 år ung og er still going strong. Gjennom statuen har Oddmund fått uttrykt både den tekniske spilleren og den alltid positive personen, slik vi husker faren min. På statuen vil dere derfor se smilet rundt munnen hans i det han skal passere en motspiller. Og personlig, Oddmund, setter jeg stor pris på våre mange hyggelige møter på atelieret i Vålerengata i Oslo. Og til og med gatenavnet har med fotball å gjøre, så det måtte jo bli Oddmund. Vi er veldig fornøyd med plasseringen av statuen. For oss står den midt i smørøyet, og det er tre grunner til det. For det første, Lystlund er en veldig vakker park. For det andre, statuen står nær banene hvor faren min tilbrakte oppveksten sin. Og for det tredje,
Rett her borte har vi den populære fotballpubben Kroa. Det er noe med gamle fotballspillere å høre dem fortelle. I en sent kveldstime på fotballpubben er ikke grense for hvor gode de egentlig var. For ikke å snakke om hvor gode de kunne hatt blitt. Bare de hadde trent litt mer, lagt seg litt tidligere, ikke møtt den og den jenta, hatt bedre medspillere, hatt bedre trener, turt å reise ut av Horten og spist litt sunnere. Det er både fascinerende og underholdende å høre på. Når det gjelder faren min, var det ikke nødvendig for han å skryte seg opp i ettertid. Han var vel bare rett og slett på et veldig høyt nivå. Og det er jo derfor vi er samlet her i dag. Så til inspirasjon for alle ungdom, og som et flott minnesmerke, skal hans kjære kone Rutt foreta avdukingen. Jeg teller ned når moren min er klar til å avduke. Klare, da teller vi ned. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Avduk! Ørngutt, hei, hei, la dem ikke ta deg i den.